Nå står vi i et område med masse stauder, og hvis vi ser rundt her, så er nesten alle frøstandene klare. Så hvis vi bare går rett ned og ser her, så er jo plantene ser jo visne og fæle ut. Men egentlig så er jo det inni de her, så er all livet til neste år. Nå er det jo sånn at hvis du vil samle frø, så må du følge med litt gjennom hele sesongen. Nå ser det ut som akkurat disse her har slept fra seg frøene sine, så da var vi litt for sent ute. Så hvis du er ivrig og vil samle frø, så må du følge med når de er modne. Men ikke ta de for tidlig. Vent til de er helt klare til å komme ut. Så når vi skal samle de her frøene, så er det viktig å holde dem tørre etter at vi har samlet dem. For med en gang de er fuktige, så kan de begynne å spire eller bli råtne. Så til det, her i Botanisk hage, så pleier vi å bruke sånne her poser. Gamle fruktposer eller godteriposer eller hva det er. Men det er ikke så mange som har sånne hjemme da. Så derfor så har de fleste noe som er like godt å bruke. Og det er et kaffefilter. Det suger vann, og det fungerer, du kan skrive på det, så det fungerer helt super måte til å lagre frøa dine med. Nå er vi kommet til Iris, og her står det med store, flotte frøstander. Og de har allerede begynt å åpne seg sånn at vi kan se frøa inni her. Og nå kan vi strø de rett opp i kaffefilteret, og det er jo veldig smart å bruke kaffefilter. Det er en liten fin pose, det putter det oppi. Og når vi nå har fått frøene oppi her, og vi synes vi har tatt nok, da må vi ta frøene med oss inn for å tørke frøene, sånn at de kan tåle å bli lagret frem til vi så dem. Men aller først, Iris, hva heter denne, Bodil? Iris? Den heter Iris sikkimensis. Sikkimensis. Da skriver jeg det på posen, sånn at vi klarer å huske til våren hva dette var. Her er vi kommet til en stor og fin staude som heter Inula hilenium. Den har store, fine, gule blomer som er litt solsikkeliknende. Og nå skal vi se hva som er inne i disse frøkapslene. Jeg tror vi må klippe de av så jeg får sitte litt inni. Og så skal vi se når vi åpner opp her. Og her ser jeg veldig mange fine, modne frø. Og det er samme med den her. Har du posen klar, Heidi? Vi får putte den opp i posen. Ja. Det er sant. Og tørkene. Ja, de var veldig fruktige. Når du dyrker kål i hagen din, så høster du det første året. Og da har du bare blader. Og så spiser du opp den kålen, og så kjøper du nye frø der du fikk frøene fra. Men tingen er at hvis du tar en plante eller to, og lar den bare stå og ikke spiser den opp, så vil den andre året komme opp med gule blomster, som til slutt blir til frø. Nå har vi allerede høstet disse her, så nå er det bare restene av frøstandene som står igjen. Fordi vi har vært modne for en stund tilbake. Og kålen er ikke spisende. Men hvis du bare lar være å spise opp alt, og lar en stå, så har du plutselig frø til å så igjen. Og sånn kan du holde på, så er du selvberget med frø til kål kontinuerlig. Hellum, den er jo en blom som alle kjenner, og det er det mest fargerike og strålende blomen den har i hagen. Og den lønner det seg også å hente frø av selv. Her står blomsterstanden fremdeles litt grønn. De må modnes litt mer før en kan ta og hauste dem. Men plukk blomsterstanden når du ser den begynner å bli litt mer brunaktig gulbrun. Og så tar den inn og tørker den, og så gjør vi den til neste vår. Og tar den frem igjen, og så sår det ganske tidlig, enten ute i beddet eller i potter og planter ut senere.